Bologna ligger veldig sentralt i Italia, er en flott destinasjon. En destinasjon med varme farger. Det er terrakottafarger, murstenshus, middelalderby. Ligger i hjertet av matområdet. I Italia så ser dere her på kartet at det er flyplass til Bologna. Det ligger ikke så langt fra Firenze og Venezia som også alternative flyplasser. Og fra flyplassen så er det også en people mover som egner seg for individuelle turister. Bologna har hovedtorget sitt, Piazza Maggiore, i nydelige, varme farger. Og flere hoteller ligger i sentrum. Byen er kjent for disse flotte tårnene. På middelalderen så var det statussymbol. Jo høyere tårn tilsvarer i dag jo større flatskjerm. I dag står disse tårnene og troner på et av torgene i byen. Byen er også kjent for sine arkader. Det er ca. 40 km med arkader. Noe som kanskje bergensere og mange nordmenn tenker at wow, da kan vi gå ute og shoppe uten paraply. Men for italienerne så er det første tanken man gjør seg. Man kan gå ute og shoppe uten å bli for varm. 40 grader i byen, å kunne gå i skyggen hele dagen. Det er et pluss. I Bologna legger vi opp til fantastiske foodwalk. Altså som jeg sa helt i startfasen, det er en matdestinasjon. Det er et mekka uten like av gourmetprodukter. Og her er det under en foodwalk muligheter for å smake på alt av skinker og oster og hjemmelaget pasta. Alle disse grønnsaksbutikkene i smågatene i Bologna som bugner over av fargefulle frukter. Vi organiserer tur til å være med på en parmesanostsmaking, og som den forrige slicen her viser, så er det en gullgruve av ostoppbevaring. En slik form koster minst 1000 euro, og her er det bare én reol dere får se. Et slikt lager kan bestå av 10-20 slike reoler, så det er i ordets rette forstand en gullgruve. Parmaskinker blir også hengt opp til tørk. De kommer jo inn ferske skinker som blir saltet for hånd, og noe saltet videre maskinvis, og så blir de hengt opp til tørk. Alt fra 16, 24, 32 måneder for å få frem den beste skinken. I området så har vi balsamico, som alle i Norge sier, men det er en balsamico eddik, eller en eddik, som starter sin produksjon fra en stor tønne, og med en veldig spesiell prosess så blir disse dråpene flyttet fra den største til en litt mindre og en litt mindre. Så det er serier med tønner som gjør at den endelige balsamico-eddiken i den minste tønnen er de edleste dråpene. Og i området så er det flere slike produsenter, og det er virkelig verdt en tur. Disse dråpene gjør alle retter mye bedre, og også noe så enkelt og godt som jordbær med balsamico-eddik. Utenfor Bologna så har vi også et iskremmuseum, hvor man også kan ikke bare lære om hvordan ekte italiensk gelato, som er verdensberømt og kjent og alle synes er veldig godt, men man kan også prøve å lage sine egne varianter. Den er veldig populær å legge til en transferutflukt, da den ligger utenfor byen på vei mot flyplassen. En annen stor opplevelse som også er mellom Bologna sentrum og flyplassen, er dette fico, som er Fabrica Italiana og så videre.
Italy World Bologna, det er en stort område med produksjon utendørs av korn og grønnsaker, hvor dyrene går, og så blir melken fra dyrene omgjort til forskjellige typer oster, det være seg mozzarella eller andre oster på innsiden, og så blir de flyttet videre over til restaurantene som også er på innsiden. Så her kan man ha det virkelig fra start til nytelse. I området, eller bare veldig kort tilbake om dette Fico, der er det også mange fantastiske møtesaler. Det er store restaurantmuligheter hvis gruppene er store. Man kan allerede for eksempel ved en ankomsttransfer gjøre et fantastisk møte og så ha et utmerket måltid her. I området så er det flere mikrobryggerier, og så man kan gå på ølsmaking, noe som er et alternativ til de klassiske vinsmakene som vi har overalt i Italia, for alle italienske regioner produserer jo fantastiske viner, og Bologna-området er kjent for sin Lambrusco-vin. I dag er det nesten bare god kvalitet på Lambrusco-vinene. For en 30-40 år siden så var det ofte mer øye for kvantitet enn kvalitet. Da var det verre kår, så man trengte å tjene kjapt penger, men i dag er alle konsentrert om å lage kvalitetsvin. Og den vinen er en lett musserende rødvin. Den skal serveres kald og passer ypperlig til disse fete skinkene og ostene som er kjent fra området. Mozzo Valley er i Emilia-Romagna som Bologna ligger til, så utenfor Bologna Maranello så har vi Ferrari Museum. Og her er det fantastisk å komme også for ikke bilinteresserte. Det kan kombineres med en tur til et balsamico eddik produsent. Det er ikke bare for bil, man kan legge opp til andre opplevelser i forbindelse med turen. Man kommer ikke inn i fabrikkområdet eller produksjonsområdet på Ferrari, men de har mulighet for å kjøre biler både ute og simulatorer inne på museet. Men et museum som er verdt et besøk for alle som er opptatt av design, ikke nødvendigvis opptatt av biler. Men det er jo en guttedrøm å komme til de røde Ferrari-bilene. Lamborghini Factory Tour. Her på Lamborghini-fabrikken kommer man inn i produksjonsområdet. Og som dere sikkert ser på slidesene, så er det jo så rent at man tenker ikke at dette er mekanikere som man leverer sine egne biler til, men slik er det. I området så har vi altså ikke bare Ferrari og Lamborghini, men du har Maserati, og vi har også Ducati. Så man kan også legge opp til flere typer bil- og motorsykkelbesøk under en tur. Er det guttedrømmen om man har tur med par eller ledsagere eller noe tilsvarende, så kan man også legge opp til at man, en del av gruppen fra Bologna, tar hurtigtoget, lyntoget til Firenze. Er i Firenze en formiddag og spaserer langs med Arno-elven, shopper i de nydeligste butikkene i Firenze, som tross alt Bologna ikke har færre enn, men man har da muligheten til å komme til en ekstra by under oppholdet. For store grupper og ha locations for flotte middager, gallamiddager, så har vi dette Palazzo Rienzo, som er et nydelig palass. Og også rett utenfor Bologna så har vi Palazzo di Varignana. Her har de terrasser ute eller store saler inne. Det er et mindre hotell, men de har ikke rom til kjempestore grupper, og det ligger rett utenfor Bologna, litt på landet. Inne i Bologna sentrum så er det flere restauranter av forskjellige størrelser, og det er pasta som regjerer, og tortellini, hjemmelaget pasta på Cantina Bentivoglio, så er det
Det ser ut som husmødre, men de jobber jo fast, og de er jo ikke husmødre. Men tidlig på morgenen klokken 9 så står de på store, med store trefjeler på bordene inne på restauranten og kjevler ut og lager hjemmelaget pasta hver eneste dag. Så blir de ryddet bort og gjort rent og dekket opp til kvelden. Og det er jazzmusikk. Bologna er musikerby, jazzby, studentby. Det er full liv hver eneste kveld. Utenfor Bologna så har vi også Tenuta Bonzara, som er en annen location med flott utsikt, hvor det er mulig å ha større grupper til gallamiddager. Et annet sted som man kan ha flotte gallamiddager er inne på Lamborghini, Museo Ferruccio Lamborghini museet. Her kan det dekkes opp til flotte måltider, blant de første Lamborghini-motorene, traktorene som Lamborghini startet med. Så det var Bologna. Nå skal vi litt grann lenger sør og til Umbria. Umbria ligger, som dere ser her på kartet, en halvannen time transferkjøring fra Roma flyplass. Det ligger midt inne i landet, og Perugia, som hovedbyen i Umbria heter, så har dere, som dere ser på kartet her, Todi, Assisi, Perugia, Città del Pieve, Orvieto, flere spennende kulturelle byer. Todi er en vakker liten landsby, små gater, trange smug. Det er virkelig idyllisk. Rett utenfor så ligger et av våre favoritthoteller. Det gir oss gode priser. Det er et hotell som fremdeles gir oss også disponibilitet når vi forespør. I dag er det flere destinasjoner i Italia som det er vanskelig å få rom til hvis man ikke er ute minst et år foran tiden og forespør. Det er september er blitt den desidert høyeste sesongmåneden, og her i Umbria, og spesielt dette hotellet, er ideelt, for det er et stort hotell. De kan tilby at man gjør aperitiffer og middager ved bassengkanten. Også terrassen under de hvite markisene. Der er det en stor terrasse med en nydelig restaurant. Og også lenger til høyre for bildene under noen hvite parasoller, så er det en annen terrasse hvor man også kan tilrettelegge måltider. Så å være på samme hotell, så kan man gjøre ulike måltider og ha følelsen av å være på forskjellige locations. Dette hotellet ligger 5 minutters gange opp til den store basilikaen som dere ser oppe på toppen i høyre. Og derifra opp til Todi sentrum, som er det lille kirkespiret bak grantrærne. Der går det en shuttlebuss hvis man ikke vil spasere, men det er kort gangavstand tross alt til Todi sentrum. Hotellet er innendørs, fargerikt, rikt på design. Designeren kommer en gang i året og oppdaterer besmykningene for å opprettholde en viss standard. Og som dere ser, bassengkanten er idyllisk. Rundt her kan man også ha måltider på kvelden. Fra Todi så kan man ta en sightseeingtur inn til Perugia. Perugia er en studentby. Universitetet i Perugia har spesialisert seg på Italia-studier for utenlandske studenter. Så flere her på kontoret av mine kollegaer lærte sin italiensk da de kom til Italia og ville studere, og bodde da i Perugia. Så hvis noen på de forskjellige kontorene oppe i Norge har lyst til å lære seg italiensk og reiser til Italia, så vil det på universitetsbasis være i Perugia. Perugia er også kjent for sine flotte smug, trapper, fargerike gater, blomster i terrakottapotter og sjokolade.
Sjokolade fra Perugia, la Perugina, Baci. Ofte så har vi i Italien med seg noen slike sjokolader på våre kundebesøk. Ikke alltid har vi nok, for de forsvinner. Men det spesielle er at i hver liten sjokoladebit så er det en kjærlighetserklæring. Og sjokoladen heter kyss, flere kyss. Og så i pakningen, eller liksom inne i papiret, så ligger det en kjærlighetserklæring skrevet både på italiensk og på engelsk. En annen by som er veldig interessant, det er en kulturmine med kunst, er Assisi. Francesco d'Assisi, Frans d'Assisi, hvordan man enn sier det, var en munk som mange pilgrimer til. Og turer hit er veldig verdsatt. Området er også ideelt for å gå på fotturer. Fotturer, trekking, hiking, hvor enn man vrir på ordet, så er nordmenn glad i å komme ut i naturen. Og man kjenner på opplevelsen på en annen måte. Det er dufter, det er varme fra grunnen som gjør at man opplever i denne sammenheng Umbria på en helt spesiell måte. Orvieto er en by som mange byer i Midt-Italia, en by på en egen liten åskam, hvor de da kunne forsvare seg fra angrep av tyver og robber og pirater og hva som enn kunne komme og stjele fra det. Orvieto er kjent for sin brønn, vannkilde. Man kan gå langs med, dere ser alle disse vinduene, man kan gå snurredrapp, eller hva heter det? Vindeltrapp. Vindeltrapp, det er bra, noen kan bedre norsk enn meg her. Så det er interessant for de som kommer hit. Pieve City, la città di Pieve, la Pieve, er en annen liten by som ligger på en annen liten kolle, og som har terracottafarger, er typisk italiensk, noe som alle nordmenn nå søker, det som er typisk italiensk. Og her ser dere, vi har fanget opp oppe i det ene hjørnet noen nydelige blomster, og det er blomstene for utvinning av safran, zafferano. De små blomsterstilkene inni er krydrene, så det skal mange blomster til for å lage safran. Safran-risotto. Risotto, ja. Eller så safran. Ja. Mm. Byen er også kjent for en av Italias smaleste smug. Så hvis man skal gå gjennom her, så må man holde seg slank, og det gjør beboerne i Pieve City. Pieve City er også kjent for blomsterfestivaler. Det er i området i dalene blomster i alle regnbuens farger, og de dekorerer smågatene med forskjellige illustrasjoner laget av friske blomster. Ikke langt fra disse byene, så ligger også Lago Trasimeno, Trasimeno Lake. Det er en vulkansk innsjø. Den er ikke dypere enn 6 meter, men det er knallblått vann, og på kvelden med solnedganger, nydelige farger. Og naturen, det er grønne fjell, blått vann eller solnedgangsfjell, og her ved Castiglione del Lago, denne slottsbygningen med middelalder borg rundt seg. Området er kjent for sin produksjon av kashmir-ull, som gjør at man kan komme på noen fine outlet og handle kashmir, skjerf, gensere, klær. Videre, som utflukter interessante aktiviteter, så er det dette fossanlegget Marmore, som er et av de største, bredeste fosser i Europa. I Norge har vi noen av verdens høyeste fosser. Her er det et fossanlegg, et kunstig fossanlegg, som ble skapt av romerne under romertiden for å lede vannet nedover. I dag er det fremdeles aktivt når
Det blir skrudd på, for i visse tider på døgnet så er det skrudd av. Video. Start videoen der nede. Du må flytte. Du må bare flytte den. Sånn. Ned for neden. Så da kommer vi nedover. Begynner du på den? Nei, der. Hvorfor skjer det sånn som dette nå? Så her kan man dra på rafting, canyoning, superspennende, ufarlige, kule opplevelser. Andre aktiviteter, selvfølgelig, som jeg nevnte, fotturer, sykkelturer. Dere ser også der på det bildet av sykkelturen med fargerike enger. Og vi kan også organisere quad-turer. Som er superkult å kjøre, enten om man velger å kjøre to sammen, eller en og en på sin. Og noe av det mest ikoniske man kan være med på, er Vespa-tur i Italia. Vi har også en varmluftballong-opplevelsesmulighet i området. Disse store, flate engene og grønne åser. Å se det ovenifra er en fantastisk opplevelse. Vintur, vinsmaking. Dette er en av de mer moderne vingårdene i Italia. Og den ligger altså i dette lille regionlandskapet i Umbria. Ser ut som en flyvende tallerken som har landet ned, men er en fantastisk vingård med fantastiske viner. Og som andre steder i Italia, så kan man også være med på truffeljakt. Og hunder som har blitt opplært til å finne trøfler ned i bakken, og spennende å være med på, og også likeledes å være med på en matlagningskurs, cooking class, hvor man tilbereder pasta. Og alle regioner i Italia har pastakurs, har matlagningskurs, men pasta fra det ene til det andre stedet varierer så mye, både i konsistens og litt mengder av ingredienser, og selvfølgelig hvordan det blir tilberedt og laget pastasausene. Så her har dere våre ansatte på kontoret. Vi er 23 på kontoret, og til sist så har dere oss tre på den norske avdelingen.